I middelalderen ble det opprettet mange klostre. Noen klostre var sykehus, og noen tok seg av foreldreløse barn. Det var også vanlig at klostrene drev skoler for gutter og jenter som skulle arbeide på klostrene. Og der lærte de å lese og skrive, akkurat sånn som du gjør når du går på skolen. Den eneste forskjellen var at dette ikke var vanlig for barn i middelalderen. De gikk ikke på skolen. Og nonnene og munkene de brukte mye tid på å be og studere i klostrene. Før boktrykkerkunsten ble oppfunnet, altså kunsten å trykke opp mange bøker på en gang, var det nonnene og munkene sin oppgave å skrive av Bibelen. Da måtte de skrive for hånd. Tenk så lang tid det tok! Og dere, i middelalderen så var det veldig mange viktige nonner og munker. Og en av de viktigste var han her, Frans av Assisi. Frans var født i 1182 i byen Assisi i Italia. Han bodde ikke i et kloster som så mange andre nonner og munker gjorde på hans tid. Han gikk i sted rundt i byene og hjalp fattige og syke og fortalte om sin tro. Frans ønsket nemlig å være fattig. Mange fulgte ham og ville leve sånn som han gjorde, og tilhengerne hans, de du ser på bildet her, ble etter hvert en egen munkeorden, altså en gjeng med munker. Og de fortalte fortellingene om Frans så han levde, altså fortellingene hans levde lenger enn han. Og der så skjedde det noe. Paven bestemte seg etter at Frans hadde dødd, at Frans av Assisi skulle være en helgen. Men hva er egentlig en helgen? Det får vi finne ut av, rett og slett.